Her er inne på molby.org. Og det er liksom to vinduer her. Så har du tegneverktøyet her. Du kan også skrive inn navnet til forbindelse her, og så på vis dem her, og så på godkjenne dem her. Da. Så det eneste jeg tegner her da, det jo en C. Og symbolene får du opp og trykker her bort. Så hvis du bare, jeg kan viske noe vekk, så kan jeg vise. Nå det ingenting her, ingenting er tegnet. Så kan jeg bare trykke en C her, og så trykke på 2D til 3D her. Så vil den oppdatere, og da får vi opp et metanmolekyl her borte. Man kan vise 3D-figuren på mange forskjellige måter. Stick, wireframe, line, altså. Men det ofte folk vil ha, det med ball and stick, altså kulepinnemodell. Eller eventuelt det her kulene, noe som her. Det blir kanskje litt oppblåst. De fleste vel mest vant med den her ball and stick modellen. Så vi holder oss til det. Men nå visker jeg bare ut modellen. Så skal jeg prøve å tegne et, en forbindelse her. Og da starter jeg bare med å tegne C-a sånn. Så bare trykker jeg ned inn i den der, og så velger jeg hvor scen, neste scen skal være. Da har vi da to C-a. Og selv om vi ikke ser hydrogenatomene her, så tolker Molby det her som at det jeg tegner nå, det det her molekylet her, altså etan. Så kan man jo fortsette, og så kan man jo lage en propan. Oppdater, så ser du propanmolekylet. Du kan også lage dobbeltbindinger, så hvis jeg stender en dobbeltbinding der, så får jeg da et alken. Så, men vi skal holde oss til litt enklere ting, så kjører den der tilbake til. Så nu har jeg da tre karbonatomer etter hverandre med da propan, og så skal jeg slenge på i OH-gruppa ned her. Og da tar jeg bare O-en, trykker der, og så drar den ned. Og H-en, og så trykker der, og drar den ned. Hvis den nu oppdaterer, så får jeg vist et molekyl som ser sånn ut. Men hvis jeg bare vil ha, så kan jeg zoome inn og zoome ut her. Og bruke rullehjulet på musa, eller det her fungerer jo selvfølgelig også med touch. Altså, hvis du vil ha touch her oppe, så kan du bruke det i stedet. Men nå begynner videoen å bli passelig lang, så ja. Det molekylet her, man kan kopiere innbyggingskoden, sånn at man kan lime modellen inn i nettsiden. Sånn. Så hvis man går på Tools her og Embed, så får man opp en kode her som kan kopieres og limes inn i nettsiden. Jeg prøvde det på forumet til Kjemi 3, da, men jeg lyktes ikke. Så bare for å vise at man også kan tegne kun strekformel her, så det bare trykker her oppe, så ser du kun strekformel. Hvis jeg angrer litt, går bakover her. Sånn, og så viser kun den strekformelen. Farge og sånne ting.
Man kan også flytte på ting sånn at strekk, eller sånn at det her skjelettet ser litt annerledes ut mot tegnet. Så man kan enten gjøre sånn, man kan velge en del av det, flytte den delen opp sånn, velge den her delen, flytte den opp sånn her. Så her er mye som man kan bruke det her til. Det er veldig fleksibelt og veldig anvendelig. Det fungerer, så vidt jeg kan forstå, på de aller fleste systemer og plattformer, også på nettbrett. Det ligger altså inne i denne nettsiden på molview.org. Jeg har ikke nevnt navnet på dette stoffet. Det bør være kjent fra de som har studert her med kurset her, som har lest litt i læreboka. Så du kan jo prøve å finne ut hva navnet på det stoffet. Jeg håper der har du en strekformel for propan, hvis jeg oppdaterer den. Så ser du propanmolekylet her borte. Men det får holde for denne gangen. Gå inn på molview.org. Det er helt gratis. Du kan begynne å bli brukt det umiddelbart. Det her med å få kopiert bilder og sånt, det er ikke så sikker på. Det finnes kanskje plasser her du kan. Export structural formula image, 3D model image. Du kan Tools, export, structural formula image, det er jo den, 3D model image, det er jo den. Hvis jeg tar den, så vil den lagre bildet inni nettleseren her. Eller hvis jeg vil ha 3D-modellen, så kan den lagres. Hvis jeg da åpner det her, havner inn i visninga i Windows fotogalleri, og der ser du at det bildet ble lagret av modellen. Så kan jeg ta et av strukturformelen, sånn som den ser ut der da. Ser du kunststrukturformel, sånn som den så ut. Du kan endre sånn at du får bare strekkformelen. Lagre den. Du gjør det to ganger for å få den opp her nede. Sånn. Så ser du at det bare strekkformel. Det får holde for nå. Gå inn på molview.org og prøv deg frem. Jeg tror ikke du vil bli misfornøyd med det du finner.